Hei, jeg heter Holger Mikkelsen, og jeg vil fremsnakke Koa Camping. Her, vi har vært her nå i 2013 med fast plass her. Har det helt fenomenalt. Det er rent, det er fint, det er godt ivaretatt, det er et hyggelig vertskap. Og det er hyggelige naboer som man har, som noen kommer og noen drar, og noen er på fast basis her. Det er et fenomenalt flott sted. Her er båtutleie. Her er alle mulige fasiliteter for å kunne sykle litt rundt i Teigen her. Så det er en helt fenomenal plass å kunne feriere og ikke minst bo.